Ja, det er jo sånn at da vil du få nye verktøy og nye systemer som man begynner å bruke så tidlig som mulig. Og dette er jo en liten revolusjon som skjer nå innenfor ISO-verdenen. Og den siste revolusjonen, det var jo i 2000, hvor 9001 kom i ny utgave. Så nå ser vi at den nye standarden nå, den har blitt utrolig modernisert, både 9000 for kvalitet og 14001 for miljøstyring. Og det er jo at vi har helt nye perspektiver på standarden nå enn vi hadde før. Før er det jo det med prosesstankegangen som lå tilbake på standardene. Nå er det en risikobasert tilnærming til styringssystemet. Så det blir kjempespennende. Det blir utvidet krav i forhold til både ledelse og til det her med outsourcing, det vil si kjøp av tjenester og produkter ute. Så det blir spennende, og det bør begynne å bruke standarden nå, selv om det nå har en 3 års overgangsperiode. Og den nytteverdien av standarden er det å kjøre en prosess rundt det her med risikokartlegging. Det kan ha nytte av nå, selv om ikke dere innfører standarden 100%. Så det her blir en veldig spennende prosess. Og vi kommer jo til å begynne med kurs om ikke lenge. Vi har allerede nå hatt en del seminarer, og vi har gått gjennom endringer i de nye standardene. Så nå kommer det kurs utover våren. Ja, for du skal jo holde kurs for oss i både den nye ISO 10001 og den nye ISO 14001. Hva er det du gjør for noe på de kursene? Hva går du gjennom da? Ja. Det viktigste det er når vi har kurs, det er på en måte å jobbe med gruppearbeid. Så først å gå gjennom standarden, og så viser jeg eksempler, og så jobber dere i grupper. Og det gjør at dere kan gå gjennom og bruke standarden, så lærer virkelig å bruke standarden. Og det blir nyttig å ta med dere hjem igjen når du skal hjem og bruke standarden i praksis hjemme. Ja, og så lykke til med bruk av standardene, og gjør som internasjonale sertifiseringsorganisasjonene, begynn med en gang. Det er anbefalingene både til sertifiseringsorgan og til dere som skal bruke standardene. Så lykke til!